Petter og Gunnhild Stordalens årlige 16. mai-fest kom i år ekstra tidlig. Onsdag kveld var det nemlig duket for en glamorøs fest på The Thief i Oslo. Til vanlig arrangeres den berømte 16. mai-festen på Choice sitt hovedkontor i Bygdøy Allé, som Stordalen er sjef for. Masse morsomme artister og noen av de ordentlig store slagerne, så det kommer til å bli kjempegøy. Men i november i fjor ble det kjent at Gunnhild Stordalen lider av sklerodermi, en meget sjelden bindevevssykdom som rammer huden og organer som lunger, nyrer og hjerte. I år bestemte paret seg for heller å ha et roligere arrangement. Og det manglet ikke på støtte fra kjendisvennene som dukket opp. Det er veldig sterkt. Jeg kjenner at jeg har litt sommerfugler i magen. Det blir veldig sterkt å se Gunnhild og Petter igjen. Hva er hennes åpenhet betydd for deg? Jo, det har betydd veldig mye, for det at hun har vist at vi kanskje ikke har kommet langt nok med å gi norske pasienter det aller beste tilbudet. Men det er utrolig mot hun har vist med å klare å vise at hun står frem med sykdommen sin på den uredde og flotte måten Gunnhild har gjort. Det imponerer meg, og det er utrolig sterkt å se. Og at hun fronter oss en sjelden sykdom, synes jeg er veldig... veldig viktig. Vi har selv en sønn med en sjelden sykdom, og det at ja, det er veldig mange sykdommer som ikke får den oppmerksomheten de bør ha, og at hun også da i forhold til helsevesenet nå kanskje kan være med på å gjøre en forskjell på noen områder når det gjelder denne sykdommen.